Når jeg først så det her kurset på nett, det traff meg jo med en gang, men jeg syntes det var veldig dyrt. Så jeg grunnet lenge på om jeg skulle få råd til det. Til jeg leste såpass mye at jeg skjønte at jeg måtte ta meg råd. Det som traff meg mest er jo det at jeg har gått i 12-trinsgruppe siden 2009. Og at dette var et utspring av 12-trinsprogrammet. Og at det er noe jeg kunne relatere til og kjenne meg igjen i. Det mest konkrete eksempelet jeg kan si, er jo 7 kilo ned. Og så den styrken jeg har fått til å ta tak i livet mitt på en litt annen måte. Å stå opp for meg selv og bare tryggere i meg selv og vite at dette fungerer. Til dem som fremdeles er interessert og sitter på gjerdet og er usikker, så vil jeg si, hopp i det. Det høres kanskje drastisk ut, og det høres kanskje ekstremt ut. Og det synes faktisk jeg er godt å begynne med. Men nå har jeg liksom gått i nesten 8 uker, og det er ikke ekstremt. Det er lett.